Det var godt å bli ferdig med den der trefellinga. Du skal ha med en kopp kaffe, tror jeg. Hva i helvete er dette? Hva er det som skjer? Vent du der! Hva er det ditt inget på meg? Dere rakker om deg! Jeg ser jo ingenting, glasjøk. Jeg blir jo helt bløst. Nei! Du skjøvler! Erik, du er en grimme dumme! Erik! Nei, nå kommer jeg